meg så virker det som en gjennomgående kanskje grunntone på denne skiva her blir en slags sånn ambivalent forhold til egen fortid. Ja. Det, mest, det klareste eksempelet selvfølgelig ta det tilbake med den ja, hvordan du bruker dobbeltbetydningen av begrepet ja. I refrenget og fra med til hele låta der. Ja, ja, det jo mye det, og det jo, nå har jeg jo, ikke lagd, som du sier, ordentlig hiphop på mange år. Det har vært mye frem og tilbake etter tungt vann. Jeg har prøvd og gjort mye forskjellig, og folk har selvfølgelig sagt, ta tilbake til det der, du vet. Og, men jeg har ikke vært klar for det, men så har det nå liksom ramlet ned, og da på en måte, vi begynte, møtte han Lars, og vi endelig gjorde det der, comeback-greia da vi gjorde reunion-tingene sammen og begynte å jobbe med det, så kom jo på en måte det, og kom på en måte den streite hiphopen tilbake igjen og alt det, men da kommer jo også liksom den tida tilbake da, eller det som formet oss og det som var, sånn at man kan se liksom de tungt vannårene litt på avstand, eller ja. Det jo en ganske lang avstand også, så jeg tenker på i dag så det jo lengre tid tilbake til liksom den første Tungtvann-EP-en. Mm. Det mellom den EP-en og A-Team og Felony Force, liksom. Ja. Som, jeg vet ikke, hvis du tenker på hvordan du selv tenkte på de greiene der, når det kom ut, på en måte. Ja. Ja, det... Det var liksom old school, når det kom ut. Kjempe old school. Og det har jo gått opp for meg også de siste par årene at at jeg også har fått en slags sånn old school status på, ikke en sånn at, ok, nå er de ikke akkurat like kul som de var, men sånn at, ok, nå er de veteraner eller legender eller på en annen måte. Men det var jo egentlig ikke før vi gjorde reunion-konsertene at jeg skjønte hvor lenge de, siden, det var siden det her egentlig skjedde da, på en måte. For det har jo, ja, jeg ser jo det livet i real time, så ja. Så det jo, ja, interessant. Så har det jo også det, jeg tenker, det forteller nesten en liten historie om norsk hiphop i seg selv, bare bruken av begrepet ta det tilbake. Altså når man brukte det i 99 og 2000, så var det en slags sånn der fornorska versjon av liksom Bannix-gene, altså ja. Take it back to the old school-gene, ja. Ikke sant? Men så har du kommet tilbake til 2015, hvor du, som du gjør, altså, også bruker det i den bokstavlige norske og får sånn liksom så hei, ta det tilbake liksom. Ja. Ja. Hva sier det om norsk rap-språk i 2015 mot Det sier at det er jo ikke, så, det er ikke konstruert lenger. Nei. Nei. Og, det ikke, og det er jo det som har vært artig med å begynne å rappe etter tre år nå, at det er, nå er jo ikke, det er jo, altså, det er jo sånn som man prater, altså referanser til det. Det er litt merkelig å tenke på, altså de som nå debuterer, altså referansene deres til, de hørte ikke engang på rap når vi slapp de første platene. Så det er jo Sugar Hill Gang-språk for dem, sikkert mye av det som ble måten man snakket på da, som jo da var et påtatt, sånn påklistret språk som var konstruert for å kunne lage rap av det språket. Ja. Men så har samtidig en del av det språket gått inn i dagligtalen på en eller annen jævlig merkelig måte også. Det en sånn dobbelhet der også. Ja, ja, ja. Uttrykk som hold det nede og sånne ting. Ja. Som i utgangspunktet er sykt lettis. Ja. Det er ikke like lettis som slumrumpe. Men som nå da faktisk er i folk bruker.